Når vi jobber med GeoGebra, så er det lurt å bruke det vi kaller for skjermutklipp for å klippe ut det vi vil ha over i et Word-dokument som vi leverer inn når vi leverer oppgaven. Her har jeg tegnet inn to grafer, y er lik 15x og y er lik 10x pluss 100, også markert skjæringspunktet på den måten her, navn på y-aksen, navn på x-aksen, forskjellig farge på de to. Da synes jeg dette her ser bra ut, jeg kan jo justere hvordan ting skal være i forhold til skjermbildet mitt og sånn, men nå sier jeg at dette her ser bra ut. Da bruker jeg det verktøyet som heter utklippsverktøy. Klikker på ny her, da blir skjermen litt sånn diffus, og så markerer jeg det området som jeg skal klippe ut nå. Da setter jeg merket på musa der, holder mustasten nede og drar ut dette området her. Nå har jeg fått med aksene, navn på akser og selve grafene. Slipper, da blir dette her kopiert. Jeg kan gå over i Word-programmet mitt og åpne opp det. Og for eksempel da skrive at dette her var oppgave 5. Og så flytter jeg meg nedover her, og så tar jeg og limer inn det som nå er i utklippstavla på datamaskinen min. Dette her blir jo da limt inn som et bilde, og når jeg klikker på det bildet, så får jeg en boks her oppe som sier noe om tekstbrytinga. Klikker på den, og jeg velger alltid det jeg kaller for med tekstbryting, og det som kalles for tett. Når jeg gjør det, så har jeg muligheten for å flytte hele det bildet her rundt omkring i teksten, og teksten flyter rundt tett inntil bildet. Det er det som ligger i ordet tett. Jeg blader ned, kan ta tak i de håndtakene som er i hjørnene, og drar sammen dette her, og får i den størrelsen jeg vil, plasserer akkurat hvor jeg skal, og på denne oppgaven her så vil det være naturlig å også skrive noe om det skjæringspunktet der som sikkert er spørsmål i oppgaven. Og da betyr jo det at jeg har skrivemerket her nå, flytter man ned til der jeg vil skrive en tekst, og så kan skrive noe om skjæringspunkt og så videre. Da lagrer jeg dette her i Word-dokumentet, og så leverer jeg inn dette her. Kanskje det er å laste opp til fronter eller et eller annet sånt system.